Velkommen. Vi skal i denne filmen se på begrepene implikasjon og ekvivalens. Implikasjon betyr at det noe medfører noe annet. Hvis f.eks. vi har ei jente som heter Kaja, og hun bor i Bergen, da impliserer det Da skriver vi en sånn dobbel pil at hun også bor i Norge, fordi Bergen er jo en by i Norge. Og en implikasjonspill, den har en retning. Så når vi sier at Kaja bor i Bergen, så impliserer det at Kaja bor i Norge. Men det gjelder ikke andre veien. Hvis vi sier at Kaja bor i Norge, så kan vi ikke dermed si at hun bor i Bergen. En ekvivalenspil det bruker vi når vi har en implikasjon som er gyldig begge veier. For eksempel så kan vi si at x lik 2, det er ekvivalent med Og da skriver vi en sånn dobbeltpil begge veier. Det er ekvivalent med at 2 x er lik 4. Fordi hvis x er lik 2, så impliserer det at to x er lik 4. Men to x er lik 4 impliserer også motsatt vei, at x er lik 2. Så det var kort om begrepene implikasjon og ekvivalens.